Vi har spart litt opp til deg, og den første som skal få kjenne på dette trøkket her, det Anniken. Den luktet svidde gitarriff og ustelte trommesoler hver eneste gang hun har vært på scenen. Og da de valgte låtene i uken her, så fikk hun rote rundt i en sjanger som ingen annen turte rote i. Det er en sjanger som har fått den streiteste revisor til å danse naken på bordet, og fått den traurigste mannen til å synge seg hes. Jeg snakker om trønderrocken. Jeg så på scenen i forrige uke, og var helt fabelaktig. Men dette her er kanonballet vi har. I kveld skal jeg sange Love Don't Bother Me av Stage Dolls. Jeg har valgt den låta, for den er skreven av et band som jeg respekterer veldig, som jeg føler er en bauta i norsk rocks historie. Det å synge ballader er vel ikke helt meg. Jeg er ikke akkurat den mest romantiske typen. Men samtidig, når jeg synger ballader, så kjenner jeg det at denne løvfeelingen kommer snikende. Så nå skal jeg prøve å overbevise da at jeg faktisk kan synge ballader også. Hei, Anniken. Vi gleder oss veldig til å høre at du synger den sangen, og vi ønsker deg lykke til! And we dancing to the beat of the drum, baby. Dancing in the morning sun, baby. Kanskje Idols største publikumsfrier. Du velger låter som jeg vet at det går helt rundt for den delen av den norske befolkningen som faktisk kjøper kassett og CD fortsatt. I dag er det litt surt, innledningsvis, men... Men jeg synes du greier deg fint inn i refrengene. Ja. Ja, ja, nå var det greit! Altså, jeg synes du har veldig stødig vokal, og du velger riktig låt. Jeg synes det var godt å høre en dame gjøre denne her. Jeg har aldri hørt før, så det, that's a new one. Jeg synes du skal bare ha troen på de låtene du velger, for du så langt har... Ja, kanskje du har valgt de mest riktige låtene, egentlig. Altså, du sier at du ser i videoen vi ser først her, du er ikke noe romantisk av deg. Nei. Jeg finner du det kleint? Synes du det litt kleint med det romantiske? Ja, det litt dumt. Men er det ingenting som våkner i deg, den der løven når du synger? Jeg vet da, det kommer jo smygende, sånn sakte, men sikkert. Det er det stage du også gjør, vet du. Det er det trønene får til. Er du stor fan av deg? Ja, kjempe. Har du fått møte deg noen gang? Ja, jeg har fått... Jeg fikk muligheten til å varme opp for dem når de spiller på stage. Hei! Hei, Gud! Så jeg har ganske spesielt forhold til dem. Har du autografen, Jes? Ja. Hvor hen? På en konjakkflaske. På en konjakkflaske? Ja. Hvordan fikk du konjakkflasken med deg inn på en stage-konsert? Nei, det snakker vi ikke om. Nei, vi tar det en annen. Det tar vi på DVD-en. Du, lykke til i kveld, Anniken. Tusen takk. Hvis du har lyst å stemme på damen, så velger de riktige låtene i Idol, så tar du opp telefonen og sender nummer 8-26400, eller ringer nummeret på skjermen. Gi stor applaus, Anniken!